Nå skal vi høre en gruppe som kaller seg Fobia. Det mørk, rå metall. Det en knallhard legering. Jeg vil advare dere. Jeg vil advare dere, og det mener jeg. Så jeg sier bare, vær så god, Fobia! Første forberedningen da var jeg vel fremdeles 16. Ja. Og rett før jeg fylte 17. Det var death metal som var den store fascinasjonen høsten 1990. Vi hadde jo meg på bass og vokal, og så hadde du Hein Frode på trommer. Så visste han om en liten kar fra Etne, som spilte i et trash-forsøk. I rockekjelleren det også. Og det var den første øvingen til det som ble Fobia. Jeg filmer. Til å ha vært et band som varte i 7 måneder, så var ambisjonene skyhøye. Det var liksom blodig alvor når det sto på. Vi hadde også med oss andre gitaristen, Kai André Abrahamsen. Han spilte gitar i et heavyband, og så hadde han jo langt hår, så det var jo, skal du være med og spille death metal? Hva det for noe da? Nei, det tar vi etter hvert. Det fett. Det så da hadde vi 2 gitarister, og meg og en Frode. Strictly need to know basics. Ja, altså. Mitt forhold til death metal, det var ikke eksisterende. For death metal var jo for så vidt nytt for mange av oss. De begynte som 4, og så fant de fort ut at de ville separere bass og vokal, og dermed så trengte de en bassist. Og på den tiden så var jo alle på Slakthus, og miljøet fungerte egentlig sånn at hvis et band manglet en gitarist, så fant de alltid en gitarist her. Så jeg vil tro det var der, at jeg var her. Vi spilte natt til 1. mai her oppe. Det var det vi gjorde. Og da var det sånn kriterium at alle måtte spille en coverlåt. Og da husker jeg noen anklaget for at ikke spille coverlåt, for vi spilte i Turtle med Paradise Lost. Men så liksom, ja, men det var coverlåten. Ja, men det hørtes helt likt ut, så alle dere spilte. Fett. Ja. Men det som jeg synes var kult, det var jo at vi spilte jo den låten før han kom ut på LP. På grunn av at vi hadde fått den på Flexidisk, ja. I Metal Forces. Ja. Yep. Det stemmer det er bra. Vi har spilt en Paradise Lost-sang før de i hele tatt hadde gitt den ut. Vi snakker om plagiat til Paradise Lost etterpå. Så du har sagt den mislagt til den. Ja. Det ble vel aldri tatt noe sånn skikkelig bandbilder av alle. Nei, jeg skal ikke si det. Jeg ser ikke vekk fra det der når vi ligger i en haug her, er vel det eneste jævla bandbildet som eksisterer. En Frode med djup tallerken på hodet. Djup tallerken på hodet, girl. Helt normalt. Det er jo bra det da. Det er jo sånn når du ser tilbake, så ser du bandbilder, så tenker du, hva i helvete tenkte vi på? In the heat of the moment, tenker du... It seemed like a good idea. Ja. Som
alle band som måtte med å ha en logo på den tid. Det var veldig kjekt med sånne uleselige logoer. Spesielt da i death metal, der var det veldig mye rart. Det var moderne. Jeg husker Ted i Darkthrone, han refererte til Darkthrone-logoen som den der kvisthaugen. Så vi lagde en sånn kvisthaug-logo med også i Phobia, og det var gitaristen og vår felles brevvenn da, i Embryonic, Thomas Haugen. Det var han som... Samåten fra Emperor. Altså Emperor har laget Phobia-logoen. Ja, Emperor har laget Phobia-logoen, som seg hører bør. Jeg tror ikke det kommer på T-skjortet også, TH1991. Ja. Så det er vel egentlig hans bidrag til norsk musikkhistorie da. Det viktigste. Det viktigste da, selvfølgelig. Av hans bidrag. Ja. Så her, vet du. Den fant jeg i søren ikke igjen. Kommer det ut på kassett, sa du? Nå kommer demokassetten Feverish Convulsions. Den kommer i sånn limitert, nummerert utgave på et sånn kanadisk kassettselskap. Det er jo veldig merkelig at et band som eksisterte for snart 30 år siden plutselig skal bli gjenutgitt på kassett, og det blir trykt T-skjorter for første gang på 30 år. Det er originalen dette her jo. Ja, men det er jo sånn som å ha klippet meg og Ivar, så hadde jo klippet de sammen alt dette her, kopierte ned og opp og styrte på. Du skulle lage et democover, så tok du A4-arket, og så var det en kopimaskin involvert på et eller annet nivå alltid. Du tok kopi fra noen bøker, kanskje et bilde som var kult, gjorde det mørkere, lysere. Helt absurd å tenke på nå, når man kan drive med billedbehandling så lett både på telefoner og dataen. Ja. Kopikunst. Ja, jeg husker meg og det klippet ut, for jeg fant jo, dette er jo liksom en test på takkelista, som en limte liksom. Utrolig sånn kjapp, læringskurve på en måte, om hele undergrunnen og sånt. Du tror allerede inn i det der med tape trading og... Tape trading er veldig sånn aktuelt fenomen på både 80- og tidlig 90-tallet. Det var en måte man oppdager nye band på og gjerne også promoterte sin egen musikk. Det var gjennom demo-bytting, tape trading og kontakter man skapte seg i undergrunnen, som det het. Kanskje du kopierte teipen, og så bytter man med andre da, for å få tak i musikk. Sånn som Grutle fikk jo brev fra Malaysia, Brasil, Polen. Altså han fikk overalt ifra da, med folk som spilte sin musikk. Og det er noe du ikke ble eksponert for på NRK for eksempel, på slutten av 80-tallet. Det var sjanseløst. Og Haugesund bestod liksom, de hadde 3 plateshopper, platebarer. Og hvis du fant noen som var tøffere enn Iron Maiden, så var du ganske heldig. Så det at du hadde ditt eget, skal vi si, primitive internett. I stedet for å bestille en og en demo, så fikk du kanskje inn 4, 5, 6 demoer på en kassett. Så oppdaget du ny musikk, så satt du og ventet på at du skulle få pakke i posten. Postvesenet var alfa og omega på den tiden. IRC, International Reply Coupon. Det var sånn det stod alltid sånn annonser for en demo, sant? Eller en flyer. Altså, please enclose 2 IRCs for sure reply. Sånn. Så. Diverse gode sånn salgsteknikker. Favoritten er fortsatt Old Funeral fra Lysekloster i Os utenfor Bergen, som hadde death metal flyer med masse gørr og logo og kist og alt mulig. Også et lite bilde av Ivar Medås med Buy This Demo og Ivar Medås Will Get You. Ja, stemmer det. Jeg har den flyeren ennå, den er fantastisk. Legendarisk. Ja, det var ganske stort bilde av Ivar Medås oppe til høyre. Det var en ganske stor del av flyeren. Buy This Demo og Ivar Medås Will Get You, var det vel. Det var for Abduction of Limbs-demoen. Så... All right. Hello, Sam. Hello, E-Topper. Hello, Olve Onjeg. All right. Det var litt mer humor i death metal enn noen år senere. Ja. Når liksom black metal kom, da var det ikke så lystig lenger. We're doing all right tonight, all right, all right, all right.
Da var det liksom like naturlig å bestille en demo fra Os på grunn av Ivar Medås sitt fjes, som å bestille en demo fra Singapore, Malaysia, USA, New York liksom, eller sørstatene eller hva som helst. Og så, Sør-Europa, hvor som helst. Det var på en måte en scene da, en stor undergrunnsnettverk. Og det var, hun tenkte over sånn da, her driver de med musikk i utlandet også. Det var sånn det var liksom. Basert på brev, flygeblad, fanziner og demoer. Ja. Og så var det selvfølgelig voks på frimerkene da. Please return my stamps. Der havnet jo Emperor i klammeri med lokale postmannen på Akerhaugen. Ja. Han har avslørt det trikset der med lim på frimerk. Det er det som egentlig var kriminaliteten i norsk black metal. Postsvindel. Men det er ikke bra. Ja, det var noen... Var det en var i Bergen og skulle spille? Ja, det var et Giovanni på Os, ikke? Eller? Jo. Ja. Nei, det var med på Kina-restaurant tidlig på dagen. Var vi ikke det? Jo, det der er jo det som... Men jeg synes jo vi hadde jo hit the big time. Vi fikk jo 200 kroner til å gå ut og spise middag. Av Dennis Reksten. Ja. Garasje, det var jo den første turen til Bergen. Da kjørte vi bil og var helt i 100 om å få spille på Garasje. Det var jo en legendarisk scene på den tiden. Så det var jo det største som hadde skjedd i livet, til i hvert fall meg, og sikkert de andre også. Vi fikk jo penger i hånda. Ja. Sånn her, 200 kroner. 200 kroner. Gå ut og spis. Det var jo faktisk... Det var nok. Ja, her er bandet, 4 stykk. Men bare herregud, vi får penger. Yay! Jeg husker vi skrev brev til Garasje i Bergen, der konserten skulle være, om vi kunne få lov til å spille support. Og for å være på den sikre siden, så har vi med en kokostvist som bestikkelse. En genistrek, altså. Ja, jeg tror faktisk... Gene Simmons, go home. Det var litt av den der litt løsslupne humoren som var i death metal-scenen. Ja, de hadde allerede et supportband, det var Old Funeral, for de skulle spille support for et band fra Fredrikstad, som heter Cadaver. Eller Kadaver, som vi sa. Og de hadde gitt ut plater, så det var jo helt vanvittig stort å gi ut plater den gangen faktisk. Det var jo, bortsett fra Mayhem, så var det vel egentlig det første bandet som ga ut vinylalbum av ekstrem metal-band. Det var jo helt overveldende for oss. Vi hadde jo aldri spilt ut forbi Haugesund før. Vi skulle spille på en skikkelig plass. De hadde alkoholservering. Det var 3 store band for oss. Ja, det var en fantastisk opplevelse å møte likesinnede folk. Så, liksom, du snakket om death metal, du hørte på death metal, du spilte death metal, du levde ånda for death metal. Liksom. Det var sånn alt konsumerende. Så det var jo en fascinerende tid da. Og så på en måte dannet litt de musikalske identitetene til de fleste i hvert fall av oss i Phobia. Vi reiste jo opp til Os, til øvingslokalet til Old Funeral, så øvde og drakk litt øl. Du drakk vel brus kanskje? Og så gikk vi og åt middag på Pizza Giovanni på Os. Legendarisk. Men det var jo den, sånn vi ble kjent med den gjengen i Bergen, og der spilte jo i Old Funeral, så spilte jo en kar som heter Christian Vikernes, som de fleste kjenner til, senere Bursum. Var du 12 når du begynte å spille med oss? 11 eller 12, ja. Eller ble 12 det året, tror jeg. Vaktmester på Garasje, Dennis Reksten. Han forbarmet seg over Ivar, for Ivar var ganske... Han var jo 13 år, så han var jo litt sånn kortvokst... Ikke kortvokst sånn sett, men han var lav den gangen, midt i utviklingen. Så Dennis han fant rett og slett en ølkasse Ivar kunne stå på scenen, så han ikke skulle se så liten ut. Så kan de se deg bak i rommet. Det stuntet gjentok mye med en sveiv på en garasjejubileet. Ja, stemmer. Eller støttekonserten. Da var Dennis fremme, og så hentet han en ølkasse Ivar kunne stå på. Da måtte han selvfølgelig bøye seg ned for ikke å gå i taket. Da. Har jo vokst i alle retninger siden en gang. Og i og med at vi spilte denne konserten sammen på Garasje i Bergen,
så fant vi ut at vi måtte jo invitere deg ned til å spille med oss på en konsert som vi var med å arrangere her i Haugesund, på Slagthuset. Og da kom jo Old Funeral og spilte, og så kom det også et band fra Notodden som jeg skrev brev med. Et band som heter Embryonic, som da var en av forløperne til Emperor. Så det var jo, det har jo vært en del kommende metal-stjerner som har spilt på storscenen på Slagthuset. Så var Immortal, husker jeg. Det fikk jo en omvisning i rockekjelleren og studioet der. Og de skulle akkurat til å spille inn en promotape med Immortal. Og så kom jo de ned. For det var jo billig, sant? Og relativt grei lyd og sånne ting. Vi skulle ned dit og spille inn, for der var det en eller annen fyr som var god lydtekniker og kunne hjelpe oss med det. Og det krydde ikke så liksom av produsenter innenfor black metal eller metal eller death metal i det hele tatt. Det var liksom, det var ikke oppfunnet. Så da brukte man nettverket sitt eller kontakter og fikk høre at ja, der var det en fyr som hadde greie på det, og da reiste vi dit. Det husker jeg at de fikk gjort mikser, og så tok de med seg det ut i Ford Taunus som stod parkert i bakken. Ja, referanseanlegget. Hørte på det ut forbi rockekjelleren. Det var liksom begynnelsen på Immortal, ganske crazy. Ford Taunusen til Jørgen Inge. Så sånn inn i den, sånn, i helvete hvor fett! Så inn igjen. Ja, litt høyere gitar. Alltid løper ut i bilen og sjekker. Det er en bankers. Ja. Hvis du skal i studio, så må du faen ikke kjøre uten bil. Det går ikke. Bilen er like viktig som studioet. Ja. Jeg synes dere skulle skifte navn til Enslaved, og så kvitte dere med enkelte medlemmer. Så brutalt var det på den tiden.